Hei, jeg heter Nora Dåsnes, og jeg er forfatter og illustratør og tegneserieskaper. Velkommen til Tegnesnakk. I dag skal jeg snakke litt om hvordan jeg tegner, hvordan jeg jobber. Så jeg skal få lov til å være med på en tegning sammen med meg. Og så kommer det kanskje litt tegnetips underveis. Så jeg er da både forfatter og illustratør. Så jeg har laget en bok som heter Ti kniver i hjertet, som handler om Tuva, som er 12 år, og nettopp har begynt i 7. klasse. Og om hvordan Tuva prøver å finne seg til rette med vennene sine, med å prøve å bli forelsket. Og Tuva blir da forelsket i en jente. Så derfor så passer kanskje denne boka ekstra godt nå som er Pride-måned i juni. Det her er da en tegneserieroman, men også med dagboksider som er håndtegnet. Sånn ser den ut. Dette er da altså tegnet på iPaden min, så jeg skal vise dere hvordan jeg gjorde det etterpå. En annen bok som jeg har tegnet, som er til litt mindre barn, heter Vesle vil også bake. Her var jeg bare illustratør, og så er det en veldig flink dame som heter Hanna Meilman, som har skrevet teksten. Den ser sånn her ut, og den handler om Vesle, som sitter her, som har veldig lyst til å bli med når storesøsteren Store og pappa skal bake boller. Men så sier Store at Vesle er for liten. Så det skal vi se om det er sant da, til slutt. Vesle har jo tenkt å motbevise det. Noen av de tingene som jeg er opptatt av når jeg lager bøker, og som jeg ser at jeg ofte kommer tilbake til i disse bøkene her, er jo historier om å finne seg selv, og historier om å vokse opp. Jeg tror grunnen til at jeg har blitt forfatter og illustratør er fordi jeg er veldig nysgjerrig på folk. Og jeg lurer veldig på hvorfor vi gjør som vi gjør, og hvorfor vi har blitt som vi har blitt. Og hvordan vi snakker med hverandre, og prøver å forstå hverandre. Og av og til så prøver vi å forstå hverandre, og så blir det gærent, og så krangler man. Men så blir man jo ofte venner til slutt da. Disse temaene tror jeg også kommer frem i tegningene, spesielt når det er en tegneserie, fordi vi snakker jo veldig mye med kroppen når vi snakker med folk, og det blir veldig forskjellig hvis man står og snakker, og man er åpen, og man smiler, så kan en setning høres veldig hyggelig ut, i motsetning til hvis man står med armene i kors og har skuldrene litt høyt oppe, og rynker brynene. Da kommuniserer man jo fremdeles, selv om ordene kanskje kan være akkurat det samme. Det er nesten som at du er litt skuespiller og skal spille ut alle rollene. Bare at du kan tegne dem så du slipper å stå foran kamera. Men nå vil jeg gjerne få ta dere med til arbeidsplassen min. Jeg sitter her i stua mi og ser ut på dette veldig fine kirsebærtreet når jeg jobber. Jeg starter alltid med å se over hva det er jeg faktisk skal gjøre, og da bruker jeg fysiske notatbøker. Både til å planlegge kalenderen min, men også til å holde styr på tilbakemeldinger og ideer som jeg har fått. Noe av det viktige når man lager en bok er jo at man egentlig jobber i team, selv om det bare står ett navn på forsiden av boka. Tilbakemeldinger er kjempeviktig når man jobber med tegninger, for det er ikke alltid så lett å se selv hva det er som ser bra ut og hva som ikke ser bra ut når du nettopp har sittet og tegnet det. Så de har jeg alltid tilgjengelig når jeg sitter og jobber. Jeg liker også veldig godt å jobbe i en fysisk skissebok når jeg driver med research for å eksperimentere, eller bare for moro skyld. Å tegne ting ute i virkeligheten gjør at man øver seg på å observere, på å se hvordan folk faktisk ser ut og beveger seg. Og det gjør at jeg bygger opp en slags bildebank i hodet, med uttrykk og mennesker og steder som jeg kan ta med meg tilbake til tegnebordet her inne i studio og bruke i de tegningene som jeg lager. Hovedredskapet mitt om dagen er en iPad. Jeg setter den opp under noen bøker for å få en bedre vinkel. Fordelen med en iPad er at det går ganske fort å tegne, spesielt fordi den har en angreknapp. Angreknapp er veldig fint, og hvis jeg har tegnet veldig mye på iPad, så sitter den angreknapp
kommandoen så godt at jeg kan prøve å gjøre det samme på papir. Og det fungerer jo dessverre ikke. Jeg synes ikke det juks i det hele tatt. Jeg synes bare det kjempesmart. I tillegg så er det veldig praktisk å kunne lett sende filene til folk. Jeg trenger ikke skanne dem og så behandle dem etterpå for at fargene skal se bra ut, for eksempel. De er liksom klare til å syse av gårde til forlaget når det er ferdig. Og det er super praktisk. Det siste som er nyttig med en iPad, eller egentlig alle former for digital tegning, er at du kan jobbe i lag. Og det betyr at du kan ha oppretter på en måte flere transparente ark som ligger oppå hverandre inne i tegneprogrammet. Og du kan tegne en bakgrunn helt ferdig, og så kan du tegne en karakter som ligger på toppen uten at den karakteren påvirker bakgrunnen. Så du kan flytte på karakteren over hele bakgrunnen uten at du trenger å tegne alt på nytt igjen. Du kan også ha linjene separat fra fargene. Og dette er veldig praktisk, fordi man gjør jo ofte små feil, man trenger å rette opp ting, og da trenger man ikke tegne hele tegningen på nytt, så man kan bare gå inn i akkurat det laget det gjelder og fikse det der. Da er det på tide at vi tegner noe. I dag tenkte jeg å lage en tegning som passer litt til Pride. Så jeg forestiller meg jo at Tuva og pappa helt sikkert ville dratt til Pride-toget neste gang som det skjer. Det er vanligvis kjempegøy, og det blir sikkert veldig fint i år også, men vi kan jo ikke samle så mange som vi vanligvis gjør i den store paraden. Det jeg begynner med er å skisse opp formene og prøve å finne ut hvordan karakterene skal stå og bevege seg. Og dette er ofte litt prøving og feiling. Da bruker jeg veldig røffe streker, og det er ikke så farlig om det første blir uansett ikke pent, og det tar alltid litt tid å få alt til å bli balansert og anatomisk, i hvert fall halvveis riktig. Så da er det fint å tegne over hele komposisjonen ganske fort, for det er mye lettere å endre på en skisse enn på en helt ferdig tegning. Så når det laget er på plass, så går jeg over til å tegne strekene. Da pleier jeg å gjøre skissen litt svakere, sånn som dere ser her. Og så tegner jeg de harde strekene, det som ville vært blekk hvis jeg gjorde dette på papir, over. Da gjelder det å prøve å tegne strekene der jeg faktisk vil at det skal være. Jeg er en litt rotet tegner, så for meg så hender det at jeg tegner først en veldig røff skisse, og så en halvrøff skisse, eller en ganske ryddig skisse. Og så til sist så tegner jeg den ferdige tegningen på toppen. Tegningen på det stadiet her er veldig mye problemløsning, og det handler om å prøve å sjekke at alt stemmer. Man må zoome litt inn og ut, prøve å se at ikke at øynene er like store for eksempel, eller at alle har fem fingre hvis det er det de skal ha, og så videre. Det er også viktig å passe på at karakterene ser ut som seg selv, spesielt når du skal lage en tegneserie. Det kan være ganske vanskelig, så da har jeg ofte boka slått opp ved siden av meg, så jeg kan sjekke at pappa ser ut som pappa, Tuva ser ut som Tuva, og så videre. Thank you.
så kommer fargene. Og det må man jo ha på en pride-tegning, tenker jeg. Så da har jeg en fargepalett som jeg allerede har valgt ut. Det er en annen praktisk ting. Det er egentlig litt sånn som når du har et sett med fargeblyanter i virkeligheten, og så har du de fargene du har. Et problem egentlig med å tegne på datamaskinen er at du kan velge alle fargene i hele verden, og da blir det ofte litt vanskelig når man har så mange valg. Så jeg liker å ha en liten fargepalett som jeg har bestemt meg for på forhånd. Fordi hvis ikke så bruker jeg alle fargene, og så ser det egentlig ikke så bra ut. Så begynner jeg med flate farger først, og bare legger ned hudtonen, grunnfargen på klærne, fargen på håret, og så videre. Og litt grunnfarger på bakgrunnen. Og det er bare for å... Da får jeg en veldig ren komposisjon, og jeg kan se at det ser noenlunde balansert ut. Noen farger tar jo litt mer oppmerksomhet enn andre. Blå er jo for eksempel en mer rolig farge, og man kan ha ganske mye blått, og bildet oppleves fortsatt veldig rolig. Mens en knallrosa, det er en skikkelig pow-farge. Så den vil jo... Du kan for eksempel enten ha et bilde med masse rosa, hvor hele bildet blir sånn... Eller du kan ha et bilde hvor du har veldig mye rolige farger, og så et punkt som er skikkelig knallfarget, og da vil oppmerksomheten gå til det knallfarget punktet. Så det er en måte å leke med farger på. Og den eneste måten å bli god til det med farger er egentlig bare å prøve. Jeg synes farger var kjempevanskelig når jeg gikk på tegneskole, men så fant jeg ut at jeg bare måtte hoppe i det, og så ble det greit til slutt. Når jeg hadde laget mange litt sjøsyke bilder først. Men det må vi alle gjennom. Når jeg har lagt ned alle grunnfargene, så går jeg inn og skyggelegger. Og det som er lurt når man velger skyggefargen, er å gå inn i fargevelgeren, hvis du ikke har laget en palett allerede med skyggefarger. Det jeg prøver å tenke på er at man ikke bare skal ha en farge som er et hakk mørkere, men gjerne en farge som for eksempel... Hvis du har en rosa, så kan kanskje skyggefargen til den rosa fargen ha litt mer blått i seg. Hvis du ser veldig nøye når du er ute i naturen, så vil du ofte legge merke til at skygger har litt farge. Skygger er ofte litt blå eller litt lilla. Det ser på en måte mer realistisk ut hvis det er litt farge i skyggene enn hvis de bare er grå eller svarte. For sånn er det egentlig veldig sjelden i virkeligheten. Det jeg også gjør på dette stadiet er å legge inn litt forskjellige valører i hudtonene og i håret. Det er jo ingen av oss som bare har helt flatt farget hud eller flatt farget hår. Det er alltid fargespill i menneskenes hudtoner, og i tillegg så rødmer vi jo, og vi har fregner, og vi har kviser. Det kommer ganske mye personlighet helt inn på det siste, når man jobber spesielt med så enkle figurer som når man lager tegneserie. Hår er egentlig bare gøy, synes jeg. Der kan man sitte og legge inn fall og høylys og litt skygger, og så bare kommer det på plass etter hvert. Der er det egentlig bare å føle seg frem, tenker jeg. Men det ser ofte finere ut hvis man sitter og jobber litt med å få inn høylys og skygger i mer organiske former. Helt til sist så går jeg bare over de siste detaljene. Det hender at jeg legger til noen siste biter med høylys, for eksempel i øynene, eller på hodet, eller hvor jeg nå synes det trengs. Kanskje litt ekstra glitter, fordi det er Pride, og da skal det være glitter.
er Terje ferdig. Helt til sist så vil jeg bare si at mitt aller beste tips for å bli bedre til å tegne er tegn litt hver dag. Og øv på å tegne ting du ser i virkeligheten. Det er den beste og raskeste, men også tregeste måten å bli flink til å tegne på. Det handler om å øve på noe lenge, og da kommer det til slutt. Tusen takk for at du så på denne videoen. Jeg håper vi fikk noe ut av det, og jeg ønsker alle en gledelig Pride!